Erik, vernepliktig, 19 år. I hvilket fylke ligger militærleiren Setermoen? Finnmark. Det feil, Troms. Hvem har komponert musikken til Svanesjøen? Vivaldi. Det feil. Hvilket år døde forfatteren Henrik Ibsen? 1948. Det feil. Hva heter nevøene til Mickey Mus? Minnie. Det feil. Det feil. Det feil. Erik, med tre stemmer har laget bestemt at du det svakeste ledd. Du det svakeste ledd. Adjø.